Rototo, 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 grototo, grototo. Å, Luda, de stedet her er så jævla stappa. Det er helt vilt, bro. Å, Luda. Å, fy faen, det lyset brønner kjølet mitt, da. Helt ærlig. Uff, jeg skudder ikke den dritten her. Jeg stykker, ass. Hei, hallo. Hva det som skjer? Du litt nervøs? Skal jeg ta over for deg, eller hva? Du rasistisk, eller du vet at innvandrere hater store folkemengder? Ja, men du er jo ikke innvandrer. Nei, men jeg er fortsatt jævla redd, da. Ja, men du er nødt til å fortsette greia di. Å, revysjefen er ikke god, ass. Helt ærlig. Men jeg har tenkt på en ting. Revy. Det er en jævla norsk greie, egentlig. Det er ingen i Afghanistan eller Somalia som driver med revy, men i Norge folk gjør revy hele tiden. Det er bare revy, revy, revy. Jeg blir helt gæren, mann. Helt ærlig, da. Men revysjefene, Ester og Aurora, de er jævla dygge, da. Spesielt Ester. Oh, shit, god damn, herregud, hun er fin, ass. Ester, hva er det du driver og sier? Sorry, ass, det er ikke mitt manus. Hvem er det som har endret manus jeg ga til deg, da? Jeg er litt usikker, ass, men jeg tror helt ærlig at det var Mehmet som skrev det. Nei, nei, nei. Mehmet, jeg skjønner ikke. Mehmet. Han ville at jeg skulle ta med noe greier for ham, som jeg mener. Men helt ærlig, ikke stress med det. Bare fortsett greia di, og så fortsetter jeg min her. Nei, du er nødt til å si de viktige tingene vi blir enige om. Som at alle i salen må skru av lyden på mobiltelefonene sine. Og ingen får lov til å ta bilder med blitz. Og nødutganger. Det er der. Og der. Skjønner du? Det er viktig. Det er greit. Hva vet du om at jeg skal si det når du allerede har sagt det, som jeg mener? Men helt ærlig, du kan bare gå inn igjen, ja, så skal jeg gjøre greia mi her. Jeg tror helt ærlig at vi bare skal starte showet, ass. Det blir så jævla grovt, da. Helt ærlig, bare gråtata. Gråtata. Å, løda, gråtata. Så det er sagt. Jeg kjøper to pepperoni-pizzer til deg sykt. Wait om ikke du kommer. Men det er, jeg har ikke så lyst til å være med, men det er jo veldig hyggelige folk som jeg liker å være med. Og det er så blodig vanskelig å måtte velge. Du sa i utgangspunktet at du skulle ha bestemt deg på mandag. Mandag! Jeg var jo
ganske sikker på at jeg skulle være med, men det jo så veldig mange andre med, og så vet jeg om jeg har lyst til å bruke så bloody mye penger. Du skal bare kjøpe chips. Det ikke så mye. Altså, det virker ikke ut som du har så veldig lyst til å være med, og du vet at du droppet nå, det et sjansespill. Og hvis ikke du blir med, det ikke sikkert du blir invitert på pizza-fotballkveld igjen. Bare så det sagt, kapten min. Du vet at det vi som har ditt sosiale nettverk, og hvis du ditcher oss, da ditcher du kompisene dine. Og du blir ikke invitert på fest. Vi kommer ikke til å tagge deg i lettiske memes. Og vi kommer ikke til å holde plass i deg kantina. Bare så det sagt. Hvis ikke du har lyst til å være med, Boris, så inviterer vi Harald i stedet for. Harald! Harald? Harald! Mamma mia! Det er pizza og fotballkveld. Ikke Brexit. Ja, men liksom, dere klare, gutt? Jeg så gira! Arte 2020 blir helt insane! Ja, fy flate! Jesus med oss, jenter. Vi kryss kan ha det minst like gøy som vanlig russ. Brettspill gøy, det. Amen! Ja, vi skal ikke ledes under presset. Vi skal ikke ledes inn i fristelse. Nei, herregud. Sara! Kjære Gud, du må tilgi meg fra mine synder. Jeg skal aldri gjøre det igjen. Vær så snill. I Jesu navn. Amen. Gjør det. Hallei, jenter. Hvordan ståa? Jeg har kommet hit for å fremme budskapet til min organisasjon. Ja, stopp, skjønte vi. Og vi vil si med en gang at vi vil ikke noe av det dere gjør. Nei, da har kanskje jeg kommet til feil sted, da. Ja, ja. Det har du nok. Fordi det her jo ikke kryssmøte, dumme meg. Ja. Jo. Men vi er helt imot KKK-greia deres. KKK? Hva det du snakker om? Jeg er ikke medlem av Ku Klux Klan, jeg. Hæ? Hvorfor har du på deg det der, da? Bare stå i stil med den nye fasiliteten min. Hæ? Jeg er jo prest i Nye Porsgrunn kirke. På deilige Skien videregående går to linjer av samme rang, og deres hender plettes til av blod når gammelt nag slår flamme nok en gang. Av disse linjer skjebnesvangre skjød får et par elskede sin levefrist, som stjernene forkorter. Ved sin død begraver de to sine medelevers tvist om kjærlighet med undergangens frø, om elevers vrede opptent i en ild som først de elskede slukker ved å dø. Beretter i to timer nu vårt spill. Vær tålmodig, og vi vil selv av all vår makt la allting som er usagt her bli sagt. Ok, jenter. Hvem skal på fredag? Fredag? Ja. Ha, hva skjer fredag? Hva mener du, hva skjer fredag? Fredag. Festen. Hos Ingrid. Oh my god. Hva satser Ingrid? Ja. Bærumsguttas våte drøm, ja. Med titsa ute på Insta og rabattkode på Ideals of Sweden. Studiespest, ja. Ingrid! Ja. Fuck off! Ikke faen! Hva mener du? Sorry, ass, skjer ikke! Kom an, kan vi ikke heller dra til Stian eller noe? Stian? Ja, kom an, dere vet vi passer bedre enn der. Tomine, du er ikke litt lei av samme gamle greia? Nei. Kroppen min består av 80% Bohemian Rhapsody. Nok er nok. Detox! Kom igjen. Du trenger det. Jeg trenger det. Kom igjen, bli med og syng med på noen sexistiske, men still jævlig catchy tikksanger, ok? Det er bra for deg. Og dessuten, skal ikke liksom vi MDD-leve være så himla lite dømmende? Jo,
I hvert fall til å tolerere så mange weirdos i hverdagen, så syns jeg du litt vel judge her nå. Ja. Bare du ser en Juicy Couture joggedress eller hører noen si guttastemning, så øynene dine langt opp i skallen på deg. Ja. Og dessuten så skal jo han søte gutten fra skolen også komme. Ruben. Ja, men her, hvem snakker du om? Gi deg, Mira! Fy faen, du går kanskje i drama, Lina, men du har jævlig dårlig forskjell på følelsene dine. Du aner ikke hva du snakker om. Du er litt dårlig på følelsene dine. Ok, gutta. Ingrid skjer til helga, ikke sant? Uff, gutta. Jeg vet ikke, ass. Hørte at noen presterte å invitere en gjeng med det folk? Altså, jeg kan ikke sirkus, men freakshow er ikke helt greia mi, ass. De er jævla fitte! Nei, ass. Jeg vet. Jeg drar heller ikke på fest for å diskutere klimapolitikk og drikke rødvin og høre på jazz, men du, bare chillax. Det kommer jo masse folk fra vårt slag også. Så vi kan jo bare la de foreldrene sitte i hjørnet og gjøre som de vil, mens du og jeg vil speidre ditt hunka hunka. Og Ruben, helt ærlig, du vet jeg mangler masse content til Russindro-videoen. Og du lovte å filme meg gå helt apeshit! Fordi du vet at jeg mangler å filme at klisterverket vårt skal på pupper! Og jeg må hoppe ned fra et bord, og jeg må hoppe ned fra en balkong, og jeg må beefe med Paul Paul! Ja, ja, vi hørte det. Ja, men det blir guttastemning! Altså, hvem vet? Plutselig så mekker du en sånn eksotisk MDD-ripe, eller? Ja. Okay. Ok. Jeg kommer. Jeg kommer. Slapp av. Yes!
etter Greta Thunberg. Om ikke du bidrar til miljøet, kommer jeg og gir deg dårlig samvete. Men, hei lilla søta lam. Trivs du der nede i gryta? Skulle du heller være ute på bete? Jeg tror også det. Inga kunskap om återvinning, nei. Det er synd for Norman. Men hva er det du har på deg? Vet du hva det her er? Pels! Og vet du hva? Tenk på hvor mange djur som har måttet lida for at du skal få den her jakken. Du burde ikke være så stolt. How dare you? Din forgremmede nordmann. Frekk eller noe sånt. Men er ikke den fargen litt feil til deg? Det var bare tips. Altså, det var virkelig ikke meningen å fornærme deg. Altså, fordi den ser feil ut, og det er jo ikke sånn at du er svart. Men, jeg hadde bare ikke brukt den selv, ikke sant? Og så tenkte jeg bare at jeg skulle si fra. Og... Nei. Ikke dra det rasistkortet igjen, da. Unnskyld, det var han jeg skulle ta, så var det. Hvis du bare venter 2 sekunder, så kommer jeg og prate med deg etterpå. Jeg skal bare gå dit først. Hvem er det du tror at du er, egentlig? Hæ? Tror du at du er noe sånn kogge bare for at du er bussjef, hæ? Gjett hva? Homie, jeg... Og gutta mine tar deg og de pusegutta dine lett. Back my bros. Og så står dere her. Nei, bak. Det heter backe. Da må dere... andre veien. Hvis du står sånn, så hvis du står ved siden av sånn, og så ser det kul ut. Der har vi, der er vi gode nå, tar vi det, oi. En, to. Ja. Hvis du gjør narr av Segway-russen en gang til. Skal gi deg en på trynet. Du og... Støttekontaktene dine. Det var slemt. Prøver seg på crewet til svær snitsel! Svær snitsel! Du må ta. Bråker du med kongen, får du et slag i dongen. Dongen! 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 På
Kom her, da. Kom igjen, da. Jeg banker deg, kanskje. Jeg banker deg. Nei, du, det går fint. Ja. Ja, men uansett. Jeg burde si sorry for tvillingbroren min tidligere. Han er sinnssykt sensitiv rundt hele den russegreia, ok? Han blir så fort provosert rundt store busser som dere. Nei, du, slapp av. Altså, Kristian trenger å bli satt på plass iblant. Altså, han har kompleks rass. Han er på svær slutt til 2020, så har han søren så liten. Ja, sorry. Ruben, forresten. Og du er... Tomine. Hyggelig. For partiledermøte. Kan jeg få se billettene deres? Neimen, Jonas, har du glemt billetten din igjen? Ja, da blir det bot på deg igjen, altså. Da er du klar for partiledermøte. Jeg har en del oppgaver som skal delegeres rundt. Første endring vi gjør er å slå sammen noen partier. Jeg mener det er alt for mange partier i Norge, og vi må skape mindre konkurranse. Derfor mener jeg at SV og Rødt bør slå seg sammen. Ja, de har jo ganske lik politikk, og de diskuterer jo helt uten grunn. Noen som har noe å si mot det? Flott, der det er satt. Ja, og MDG og Senterpartiet, der er jo begge sånne grønne partier. Jeg kan jo for så vidt også samarbeide litt mer. MDG, jeg ser du tegner noe der. Hva er det? Jo, jeg bare sitter her og kjemper for at vi skal få høye bensinpriser og lave bomringer. På den måten så vil jo ingen ha råd til å kjøpe bil lenger, utenom det superrike. Men det kan vi egentlig bare drepe. Vi kan lage sånn konstellasjonsleir, sånn som Hitler gjorde, så kan vi drepe alle de som ikke liker klima. Ja. Ja, og Arbeiderpartiet. Dere kan vi bare fjerne. Dere gjør meg så stresset. Men Erna, de vet at jeg ikke klarer å skille mitt partiprogram fra deres uansett. Så de trenger ikke å bekymre dem for meg. Og det kan de sitere meg på. Lol. Ja. Neste på agenda er KrF. Ja. Jeg har egentlig aldri forstått om dere egentlig er et parti. Kanskje dere heller bør gjøre noe sosialt sammen? Ja, KrF skal absolutt ikke legges ned. Dere er jo så fantastiske personer. Men dere passer vel kanskje ikke helt til å være et parti. Kanskje korps skulle vært noe? Nei, jeg får så vondt i ørene av korps! Jeg
et innslag. Ja, Trine? Ja. I forhold til at det er NAV-skandale og oljeboringsdilemma og sånne ting, så tenker jeg at staten sikkert kommer til å måtte gi masse penger til det NAV og sånt. Og da foreslår jeg at de som benytter seg av NAV kan være med å bore, slik at de selv kan gi oljepenger til NAV. Ja, men flott, Trine, da stikker jeg den over listen over problemer vi har i dag. Personlig ønsker jeg å vise at kvinner ikke trenger å være unge, pene og tynne. Jeg skal derfor stille som modell, i tillegg til å være statsminister. Takk for dere spiller. Stappa kjeften full av gris. Men nå har sand blitt erstatta med epoxlimfersnis. På lørdag så vi på Disney helt til klokka fem. Nå ser vi barnevakt bak fra både snill og slem. Ting forandrer seg, det er livets vei. Disney blir bytta hjemme på, baby den er grei. Jeg kalles flørtepus. Og damer døgnet rundt fra natten start til morgengry. Og blir jeg lei ei, så bare puler jeg en ny. Ting forandrer seg, det er livets vei. Jeg speider etter digge da. Shit, der ser jeg. Jeg må jo si å være voksen er jo jævlig. Og sprit. Og eventyrfabrikken er erstattet med publikk. Jeg sutter ikke lenger på et drops, men på en... Ting forandrer seg, det er livets vei. Vi er den kommende generasjonen, du kan glede deg. Applaus.
på TikTok, ikke sant? Og så, så jeg TikTok, som var veldig morsom. Og den inneholdt vulkaner, og den var så spennende! Vet du hva, Mats? Det er veldig flott, men vet du hva? Jeg så en TikTok på spansk, og det gikk sånn her. Despacito. Og det betyr faktisk sakte. Sakte? Ja. Vet du hva, Anne-Marie? Hva da? På TikTok så kan man filme i slow motion. Despacito! Ikke sant? Ikke sant? Jeg skal bare si, jeg tror jeg økte med, var det 500 eller 600 følgere i går, ja, altså. Så jeg tror kanskje, er det meg som leder nå? Jeg lurer på det, om jeg har flest. Ja, men det, vi kan ja. Kanskje begynne å øve. Ja, ja, ja. I am in the ghetto! Ratatata! Renegade! Nei, men, Wilhelm, har ikke du fremdeles time? Jo, jeg har jo egentlig det, men jeg orker ikke gå gjennom elevene, så... For en god refleksjon. Jeg får noen selvstendige elever. Ja. Og veldig fin t-skjorte, må jeg si. Takk. Det er mandags t-skjorta mi. Det er for så vidt også tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag og søndags t-skjorta mi. Jeg skulle bare... Jeg var jo i et møte med Erna. Bare tok privatflyet kjapt til Oslo. Men etter det så dro jeg på en helgeweekend til Paris med noen venner. Det var jo bare helt magisk. Mye god mat, museer, flotte ting. Shoppa mye. Så weird flex, but okay. Wow, Helene! For en utstråling du har! Altså, jeg må si at jeg var i Paris for en helg her. Det var meget morsomt. Jeg var der med mine avdøde homofile fetter. Han døde ikke av AIDS, altså. Men jeg smakte den... Sissi, det var en riktig fin tur, Mats. Ja, du var det. Jo, du var Anne-Marie. Anne-Marie? Ja? Kan du se om det er noen elever... Ja. På utsiden. Ja. Si det. Helt klart. Ja, det, takk til deg, Anne-Marie. Jo, Er det noen som melder seg frivillig til å bruke telefonen sin i dag? Ingen? Ingen som melder seg frivillig? Bjarne, hva med deg? Jo da, vi kan flott, helt sikkert nå, bruke mobilen. Nå har jeg den nye iPhone med veldig bra kamera, så vi bruker mye. Ja, det høres jo helt fantastisk ut. Ja. Jeg må bare si, Bjarne, wow, så flink du har blitt på TikTok, altså. 8800 følgere, det er jo like høyt som verdens høyeste fjell. Jeg ligger i Himalaya, og den er veldig stor. Og jeg må bare si, du har blitt veldig. Det er nesten like høyt som lydnivået ditt, Mats. Hei! Du, lyst på en avokadoro til oss da. Med glasert løk, nydelig chipotle dressing. Det er i hvert fall et fantastisk valg. Og det er ikke noe vanskelig for meg å lage, altså. Men du spurte om jeg ville være med på rulling, vet du. Det hadde jeg sykt lyst til. Men jeg tror kanskje ikke jeg får lov. Verken av sjefen eller kona. Men anyway, jeg kommer til å sende dere meldinger da, og så si at dere må passe på hverandre, for det må dere, ikke sant? Og så snakkes vi, ta vare på dere selv da, du er utrolig bra, dere vet, dere er jo beste studenter. Tenker dere også at Thomas og Carl Martin har mye bedre kommunikasjon med elevene enn de har? Ja, ja. Elevene er aldri så fornøyde i... Ja, Bjarne. Mine timer. Ikke mine timer heller. Elevene mine har jo et helt fantastisk engasjement, men jeg må jo si at jeg misunner Thomas litt, ja. Mm-hmm. Tenker dere kanskje at vi burde gjøre noe med det? Kanskje vi skal prøve å være litt mer sånn som de i Birdie? Jeg vet ikke. Jo. Ja. Bjarne, er ikke det en av dine? Jo, det er det. Hei, hei, veldig fin sminke! Hei,
Jenta mi, så flott du ser ut i dag. Du, jeg laget jo en nydelig avokadotoast. Ja. Med chipotle-dressing og glasert løk. Det hadde vært for deg. Du, du ser, kan ikke du bli med meg i kantina? Kjøp en kaffe til deg! Instagram DM til deg! Beste studenter! Så, hva liker du å gjøre på fritid og sånn, da? Jeg liker å fordype meg i samtidslitteratur. Ja, så engasjerer jeg meg politisk. Jeg anser det på en måte som et personlig ansvar. Jeg har tilegnet seg kunnskap om verden vi lever i, for å best kunne ta stilling til de problemene vi som generasjon skal kunne overkomme i fremtiden. Det er jo på en måte... Wow. Du, da, hva liker du å drive med? Fotball. Det er så kult, da! Så, hva slags musikk hører du på? Det er et vanskelig spørsmål. Ok, det er alt fra Bee Gees til Frank Sinatra, liksom. Ok. Mye Bowie, Prince, Aretha Franklin. Freedom, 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 freedom! Nei. Ok. Hva hører du på, da? Post Malone, for det meste. Og Triple X. Rip Legend. Kult. Og så leve for Karpe, da. Si det igjen. Så leve for Karpe. Si det igjen. Karpe. Si det igjen. Karpe Diem. Hva skjedde nå? Jeg har aldri møtt en gutt som virkelig forstår meg sånn som deg. Jeg føler liksom vi har sånn spark. Vi er så veldig like. Skikkelig kjedevenner. Ouch. Venner. Nei, herregud! Ikke ta det på den måten, Ruben. Hør, jeg føler et skikkelig sterkt bånd imellom oss. Ja, alle MDD-guttene. De er så weird og spess. At du, som er så streit og lame, du skiller deg jo skikkelig ut. Tenk at jeg skulle falle for en forskerlinje, gutt. Men Tomine, MDD, du går ikke musikk, dans og drama. Jo. Altså, Tomine, jeg går ikke forskerlinje. Jeg går studie. Mene. Jo. Men du liker jo Karpe! Ja, men Tomine er ikke Snowflake, selv om ikke Karpe. Okay. Alle liker Karpe. Nå tror jeg bare vi tar og roer oss helt ned. Ja. Ja? Mm. Det at du blir så jævlig opprørt, det stresser meg, Ruben! Så nå tror jeg vi bare tar og roer oss helt ned, ja, ok? Ja, det tror jeg kunne vært litt smart nå. Og nå kjenner jeg faktisk at jeg trenger en liten pause, ok? Ta noen pusteøvelser. Prøv litt yoga. Bare bli helt zen. Ok? Jeg forstår meg ikke på damer. Hei, boys. Ble nettopp dumpa? Skal jeg fortelle dere om noe? Hirit Åsmund! Thank you.
halogen. Ja, det var det jeg skulle fortelle deg, skjønner du. Å, faen. Jeg snakket med Jostein, jeg sa, nå er Rosto. Nå må du begynne å prioritere her. Dette er like shady for meg som for deg. Kan ikke stole på meg, vet du. Kan ikke det? Nytter jeg ikke. To sekunder. Bare! Jeg sliter jo. Noe voldsomt med søvn. Ja. Jeg er trøtt hele tiden. Jeg får ikke sove. Ja. Karakterene synker, og venner og skole. Jenta mi, jeg skjønner det. Det er rett og slett bare én ting å gjøre i denne situasjonen her. Skriv deg meg et beste tips. Vær så god. Psykolog. Gå til han. Snakk med han. Ha deg vekk. Vi ikke ser deg mer. Det var det. Nei, Gud, nå ble det en liten digresjon her. Jeg må jo jobbe litt, altså, vet du. Det er ikke lett å være helsesøster. Jeg trenger ikke si at du er lege en gang til. Jeg vet det. Jeg vet det, Gunn. Det sårer jeg litt, skjønner du. Nei, hvor var jeg? Jostein. Så jeg sier til henne, jeg sier, det er en toveisgreie. Jeg liker mye utro... Vent litt. Ja! Hei, altså, vi hadde kjemitime også. Forsøk, og ja. Jeg blant kanskje hånda med litt eller annet. Ok, og ser ut som at jeg kan gjøre med det, ja? Nei, jeg hadde håpet du hadde litt bandasje, da. Ser ut som at jeg har bandasje? Ja, jeg hadde jo håpet det, da. Og hvorfor det, da? Fordi det er helsesøster. Frekk er det også, ja, da får vi improvisere fra mamma. Au! Ikke noe syting hos meg. Ha det vekk! Unnskyld. Hei, Gunn. Nå er jeg tilbake. Hvor var jeg? Helsesøster! Du må nødt til å hjelpe meg. Jeg skulle prøve å få sånn Insta-blomt med sånn hint av rosa, og så ble det sånn her. Jeg kan ikke gå til timen. Du må gjøre noe med det. Slapp av litt, da, Lazy Town. Det er ikke alt jeg kan fikse. Du må nødt til å gjøre noe. Det er rett og slett ikke noe å fikse på her. Jeg får ikke gjort en dritt, så jævlig er det. Men jeg kan ikke gå på skolen sånn her. Nei, det er helt enig. Men helsesøster, du skal fikse alt. Når er det dere elever skal skjønne at jeg ikke kan ordne opp i deres problemer? Ja, men jeg skal gjøre det da. Det er deg. Vet du hva? Jeg har faktisk ett tips til deg. Skal jeg være skikkelig snill her? Nummeret til den beste hårfrisøren i byen. Han kan det gå til. Kanskje han kan fikse det. Åh, tusen takk. Nå var jeg grei. Nå var jeg grei. Gud, nå var jeg litt slem. Nå ga jeg nummeret til en psykolog og sa det var en hårfrisør. Åh, må jo få ha litt gøy jobben også. Jeg må jo det. Jeg synes da det. Men jeg tror faktisk folk undervurderer hvor vanskelig det er. Så jeg tenker at jeg tar dagen snart. Vent litt. Jeg trenger en tjeneste. Ja. En klammatest! Det skal hjelpe deg med, vet du! Men ikke det, spørsmål! Gunn, nå orker jeg ikke mer. Nå tenker jeg at det er fair at jeg går hjem, sant? Kan ikke være til stede hele tiden. Kan ikke... Jeg bare drar hjem. Jeg kommer på te snart. Vent litt. Nei, du, nå tar jeg dagen. Nei, men jeg trenger virkelig en psykolog! Ja. Jeg er dypt deprimert etter min bestemors død, og... Og familien min vil ikke snakke med meg, og de respekterer meg ikke etter at jeg kom ut av... Vet du hva du trenger, gutten min? Homoterapi! Den er ganske skitten. Alt det jeg eier, det lukter som den. Det er fordi jeg misliker å vaske, og fordi at middag er min venn. Hva er det her for noe? Se min kjole, den er helt fantastisk. Alt det jeg eier, det er pen som den. Har allerede postet den på Insta. Nå må jeg gå og netthandle igjen. Se min kjole, den er ganske dristig. Alt det jeg eier, det er frekt som den. Det er fordi jeg elsker å bli klodd på, og fordi Trond Giske er min venn. Det er for liten, og det er
sjokolade er min venn. Se min kjole, den ganske skummel. Alle løper, det ganske trist. Det fordi at nordmenn så redde for at jeg skal bli en islamist. Sjokoladen min! Nei, ikke sjokoladen! Hallo! Svare eller ikke svare? Slutt deg med sjæl, ståkepipes. Det er bare din linje som er min fiende. Hvorfor kunne du ikke gått en annen linje? Du er ditt eget menneske, og ikke bare en dum linje. Så legg fra deg studiet, og du skal få hele meg. Må jeg svare? Jeg tar deg på ordet for det. Nei, ikke pørs, vær piss. Det brenner. Hvis du kaller meg din, så er jeg som døpt på ny. Jeg lover, da går jeg ikke i studiet lenger. Hva? Faen, Ruben! Driver du og lusker rundt i buskene midt i svarte natta? Det er creep level 2000. Ikke gjør det igjen. Ja, det er veldig godt poeng. Ja! Men unnskyld, hvorfor snakker du så rart egentlig? Samme det, det er ikke viktig. La oss fokusere på det faktiske problemet her, Ruben. Du går studiespes. Ikke hvis du vil noe annet, baby girl. Ok. Du, din frekkass. Vet du hva? Du burde ikke være her. Det hadde faktisk vært krise om noen fant ut om oss. Og Daniel, han kommer faktisk til å klikke om han finner ut at du har vært her. Nei, slapp av, altså. Gutta på Svær-Svær-Svær-Svær-Svær-Svær-Svær-Svær-Svær 2020. De backer meg anytime. Men greit, jeg er sikker. Bare si at jeg elsker å gå tilbake først. Å, kom igjen til min, da kalt dere til, please. Jeg er sikker, bare si det. Greit, da. Love you. Nice. Forresten, Ruben, vi må gifte oss i morgen. Hæ? Er ikke det litt ille? Jo, jeg vet. Skikkelig patetisk. Stol på meg, vi bare må det. Hvis ikke, så gikk resten mening. Resten var... Hva gjør du med resten? Ikke noe, natta, baby! Snekkerhuset helt uten. Her det.
dress all the way. Du må ta konglas som knuten. Hvis ikke tror vi du gay, gay, gay. Jeg finner noe sted å være. Bitch, hør her. Vi russebuss, og vi bedre enn deg. Jeg er en ugle.
autoritet og bakgrunnskunnskap nok, du, ikke sant? Kom igjen, hvis ikke du kan vi oss, så kan faktisk ingen. Tomine, dette har jeg fortalt deg før. Min kompetanse når ikke lenger enn å gi dere kleine kallenavn på russelua og tvinge eksamensresten av russ til å tjøgge. Så nei, jeg kan ikke hjelpe dere. Ærlig, du trenger bare lese noe fra en tjukk bok som høres hellig ut og erklærer oss mann og kone. Hvor jævlig vanskelig kan det være? Hvorfor skal dere gifte dere nå? Åh, det er vanskelig å forklare, ok? Vi bare må det. Hvis ikke så ender vi opp med et plott til senere. Hæ? Hæ? Er du keen på giftemål i en alder av 18? Ja, altså, alt før min kjære lykkelig. Ja, det er hunden sin det. Avkjeften da. Du er studiespes. Si. Og du går MDD? Ja. Ok, jeg med på det. Sær? På en betingelse. Dere skal forene linjen deres. Jeg er jævlig lei av å stå midt oppi alt av dette rama. Hvilken linje går du egentlig? Forskerlinja. Ah. Ok. Nå? Ok. Salig er Gud. Engledal i nederskjul. Sjangla bangla. Gud skapte jorden på 7 dager, og så vilte han. Ja, og sånt. Ja, her vil dere klære dere kone og mann. Salam aleikum. Amen. Du kan nå kysse bruden din. Ikke ennå da, nå har vi time. Vi tar det etterpå. Slapp av, han sitter oppe og ser på fotball. Det er null stress. Da gitt vi faen, gutta. Jeg gleder meg så jævlig til det her så lenge. Herregud. Walla, da har jeg ikke drukket på 4 uker. Åh, hvordan klarer du det? Jeg skjønner faen ingenting. Gutter, der kommer han. Walla, jeg er helt ærlig, ass. Woof! Fy faen. Gutta, det er fatter. Walla, gjør sånn! Hva faen? Hvorfor er det så jævlig fyrsten, gutta? Nå er det til helvete med meg! Nei! Gjem bare kun da. Hva skjer her, gutta? Ikke noe sånn spooky melkopp, jeg. Fatter nå, du ser vel bare at vi koser oss med litt alkohol. Ja, det ser jeg jo. Ja, det er godt det. Ja, sånn jeg drev med i mine yngre dager, men det er jo lenge siden nå. Men det snakker vi ikke om. Nei, alkohol, ja. Ja, det er flink det. Fine gutter, altså. Ja, ja, alkohol, ja. Ja, gutten min. Er det vel på tide at du tar deg en klunk med jeger? Blir ikke fest uten. Kom igjen. Walla, du klarer det. Du klarer det. Kom igjen, da. Gud, bare med deg. Det går bra. Kom igjen. Gjør det. Bare gjør det. Nei. Du er ikke min sønn!
akkurat sånn som det skal være. Det to armer, det to bein. Hjertet banker, alt helt fint. Dere trenger ikke bekymre dere, alt helt bra. Ja. Det var fint å høre. Ja, veldig fint å høre. Men kan du si noe om kjønnet? Ja, blir det en jente? Eller blir det en gutt? Skal vi kjøpe rosa? Skal vi kjøpe blått? Får vi en prinsesse? Får vi en prins? Blir det en ballerina? Eller fotballspiller, kanskje? Det litt vanskelig å si akkurat enda, dessverre. Ja, jeg kan ikke si noe. Vanskelig å si? Men vi er jo uke 39. Jeg har termin neste uke. Ja, det burde vært mulig å kunne se kjønnet for flere måneder siden. Dette er ultralyd nummer 75. Er det ingen mulighet for antid i kjønnet? Nope. Nei, det går ikke. Nei. Men hvis du kunne brukt et annet verktøy da? At du kunne sett litt lenger inn? Ja, eller kanskje en... Kanskje en annen jordmor kunne klare å se kjønnet? Ja. For det første, det heter jordperson. For det andre, du skal være veldig forsiktig med å dømme folk utifra utseendet sitt. Selvfølgelig. Vi tror ikke at du er en dårlig jordperson. Nei. Bare fordi at du innvandrer. Absolutt ikke da. Nei. Ikke noe med det å gjøre. Jeg ikke snakker om meg. Jeg snakker om barnet. Vi er i 2020. Det politisk korrekte lovverket fratar dere alle rettighetene til å vite barnets kjønn, fordi barnet selv skal få bestemme om det er. Mann, kvinne, mannekvinne, kvinnemann, mann med overvekt av kvinne, kvinne med overvekt av mann, kjønnsflytende med overvekt av kvinne eller mann, nøytral, appelsin, baby Yoda, men dere kan jo selvfølgelig, jeg kan gjøre unntak for dere, ikke sant? Denne unntak? Blir, ja. Unntak? Ja. Det er så herlig, det er så nydelig. Men altså, det er jo selvfølgelig ikke gratis, denne her ble veldig teit. Ja. Nei, penger. Ja, det skal ikke stå på penger, det er ikke det det skal stå på. Se her, jeg burde holdt på dette. Er du rasist? Gir du meg lite penger bare fordi du... Er du rasist? Ja, er bare fordi jeg innvandrer her. Ja, det er... Ja, ok. Så er det gratis penger, ja. Barnet deres er... Barnet er... Menneske! En pizza fredag morgenstunden min ble bedre fordi Thomas var til stede åpnet armene for meg men vent hva skjer hva er det jeg ser blir stående helt langslått du sa jenta mi har du en på siden aldri mer følt meg så forratt trodde jeg var den ene hun fikk også gratis kaffe Går det bra? Ja.
Hæ? Hva snakker du om? Det er broren din. Og du har ikke fått med deg at han havnet i slåsskamp midt i kantina? Hæ? Ja, det var med han der, han som du synes er så søt. Han bare heter han igjen. Bare. Ruben. Ruben, ja. Det var det han het. Og han går jo studiespes, så det var flaks det ikke skjedde noe på festen. Lærerne, de rakk bare å se Ruben slå Daniel. Så han er den eneste som ble utvist, da, heldigvis. Går det bra, eller? Ta det med ro. Daniel har det helt fint. Ja. Dessuten så fortjente han det litt så mye som han yppet med svær snitsel 2020. Det går helt fint og gøy. Sikker? Ja. Bare stikk til timen der, jeg kommer etter. Timen begynner nå, da. Mm-hmm. Vent nå litt. Det går jo fint. Vi har jo Wilhelm, og han tar jo aldri fra hver uansett. Oh, ja. Så det går bra, det går bra. Ruben! Utvist! Kom igjen! Hvordan kunne du rote deg opp i dette? Og så med min bror av alle! Nå får vi aldri lenger se hverandre! Du er utvist, og jeg går NDD! Og har aldri fritid etter skolen! Herregud, jenta mi, går det bra med deg, eller? Vil du ikke prate om det, søte? Altså, du trenger ikke prate om det, men jeg tror det vil hjelpe deg kjempe masse å prate om det. Altså, nå må jeg si at det er kjempekolikker å si det! Jeg får aldri se ekte mannen min igjen! Skjebnen holder oss fra hverandre! Ekte mann? Er du gift? Ja. Er det ikke litt tidlig å gifte seg nå? Jeg vet så si det til Shakespeare! Hvem? Ingen takker poenget, okay? Ok? Kan ikke du bare synes synd på meg nå? Jo, så klart, jenta min. Du, jeg har en fantastisk idé. Ok, jeg hoster til helgen, ikke sant? Og jeg vet om en skikkelig sterk gutt som har en sånn greie for sånne nøvlig jenter som deg, ikke sant? Så bare kast bort han her av andre typen din. Og bare finn en ny en. Jeg gjør det hele tiden. Ja. Ja? Ja, det vil helt sikkert funke. Ikke sant? Ja. Og du, tørk de tårene dine, babygirl. Og sleng på litt ny mascara. Du ser helt for jævlig ut. Ok? Gotta look Gucci! I verden vi lever i, så er det lett å gjøre feil. De siste årene så har utviklingen innenfor emojis-bruk blitt enorm. Mange mener bruk av emojis er latskap, mens andre hevder at det beriker kommunikasjonen. Uansett så har vi fått besøk av språkprofessor Emoji til å fortelle oss om noen av de vanligste feilene innenfor emoji-bruk. Så velkommen til Emoji! Med foredraget, og lær masse. Ja, det er jo kjent at spesielt oss voksne gjør en del fatale feil når det kommer til emoji-bruk. Det sier i hvert fall sønne mine til meg, og det har jeg valgt å forske en del på. Ta for eksempel denne emojien her, smilefjeset. Den blir veldig mye brukt i situasjoner som «Tusen takk for gratulasjonen jeg fikk til min 50-årsdag», eller «Lykke til på eksamen, jeg snuppa». Fakta er at disse utsagnene i kombinasjon med emojien, da sier du egentlig «Tusen takk for alle gratulasjoner jeg fikk til min 50-årsdag, men hvor i helvete er gavene?» Eller «Lykke til på eksamen, da, som jeg egentlig hadde glemt». Hvorfor meg? Og så har vi denne. Den er også veldig farlig, og mange tror at denne betyr noe sånn «Whoops!», men egentlig så betyr den ironi. Så når du da sender melding til sjefen og sier «Hei, jeg kan ikke komme på jobb i dag, for jeg er hjemme med sykt barn», da sier du egentlig «Hei, jeg kan ikke komme på jobb i dag, for det er salg hos Bohus». Ikke helt heldig med den, tror ikke sjefen blir fornøyd da, for å si det sånn. Og så har vi denne. Den er veldig lett å se hva den betyr. Den betyr jo åpenbart at noen ler. Så den betyr «haha». Men likevel så blir den brukt veldig feil, fordi når du bruker denne, så uttrykker du egentlig veldig, veldig, veldig sterk usikkerhet og redsel for at
at mottakeren ikke skulle forstå at det du sa var morsomt. Og om du så må bruke en da, så bruk for Guds skyld bare en. Ikke 50. Og så har vi denne. Ja, blunkefjeset, eller som jeg liker å kalle den. Hvis du skjønner hva jeg mener, fjeset. Ja, i tillegg til at du ikke kan bruke den når som helst, så kan du heller ikke sende den til hvem som helst. Så hvis du er lærer og kommuniserer med elevene dine over SMS, så betyr det at denne emojien, da skal det oppfattes som noe seksuelt. Det er jo ikke så veldig hyggelig. Så ta for eksempel da, husk vannflaske i morgen, det blir hardkjør i gymmen i morgen. Uff, jeg ble helt flau, ja. Uff, av meg. Nei, uff, ja. Denne, den er de unge blir mest frustrert over. Den er ikke særlig hyggelig å sende, det kan vi vel være enige i. Så når datteren din da skriver, mamma, jeg fikk sekser på den prøven jeg øvde så jævlig mye med, og du svarer med en tommel opp, da har du gjort det. Da har du så faen i meg gjort det. Vi vet jo alle at denne betyr kunne ikke brydd meg mindre. Fuck off. Ja, nei, den er ikke fin altså. Den er ikke det. Så jeg vil bare komme med en oppfordring. Less is more. Less is more. Altså, ikke bruk emoji i hver eneste setning av dere. Vi trenger ikke det. Vi gjør ikke det vel? Nei, vi gjør ikke det. Og som jeg liker å si det, en emoji er greit, men mer enn det, det blir jævla teit. Takk for meg da. Ha en fin kveld videre. Talkboard lanserer nå full kontroll, en tjeneste som hindrer bruk utover det som er inkludert i abonnementet. Talkboard, lave priser, full Telenor-dekning. Men da, nå kjenner jeg at jeg må gjøre noe annet med livet mitt. Hva tenker du da? Og så var det noe mer meningsfylt, liksom. Pepsi Max Lime. Maximum taste, no sugar. What is truly Scandinavian? For democracy, credit goes to Greece. It's Turkish.
service, my lord. Hello there, little disciple. Have you come prepared for your lessons? Yes, Mr. Priest. I want you to wash away my sins. I've been a naughty little boy. Oh, I see. Get down on your knees and prepare for God's forgiveness with my mercy. Presten! Du er nødt til å hjelpe meg. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Tomine. Jeg har sagt det til deg 1 million ganger før. Jeg kan ikke løse alle problemene dine. Jeg kan ikke få Ruben til å plutselig bli utvist, eller MDD til å bli bestevenner. Jeg publiserer internettloggen din. Ok. Her er planen, jenta mi. Drikk denne! 110%? Ja. Det er 100% alkohol, og så er det 10% noe annet. Det er ikke så, men du skal på den festen til Tomine, ikke sant? Ja. Da drikker du opp hele greia. Og så skal vi fikse deg opp med en fuckboy. Stemmer. Du sier at han har vært i buksa dine, uten at du vil. Hold up, det er ikke lovlig. Hei, hei, hei. Hvem er presten? Ingen spørsmål, takk. Dette kommer til å funke. Ok? Ruben kommer inn, og han blir markul... Plutselig! Et så stor helt, og fikser deg fra dette seksuelle monsteret. Og vennen dine kom til å godta deg, han og deg, på 0,niks. Ok? Ok. Sender du han snap? Faen, ja, vi må sende han også snap. Ja, jeg fikser det. Jeg løser det. Jeg har deg. I'm a genius. Ja, kjære kompiser, velkommen til guttakveld hos meg. Det siste guttakveld før sommeren. Men vi skal ha mange flere guttakvelder, for de fleste har strøket på eksamen om å gå tredje transport. Men samme av det, nå skal vi bare kose oss med pizza og øl. Jeg skal i hvert fall bli med eget salig kveld. Skål da, gutta. Skål! Skål! Hallo, er det ingen som bryr seg om det her og sier? Jo, jeg synes sykt bra tale. Skål. My blood! Er ikke plass for meg pizzastikk, eller? Selvfølgelig, Peter. Hvis det er med mitt, legg meg. Peter, Peter, Peter. Jeg vet at Judas egentlig synes du er skikkelig leng, sånn skikkelig tap eller noe. Ja, Judas er bestkompisen. Sorry, Jesus, men han går bak ryggen. Sorry, broder. Hva faen i helvete?! Unnskyld, pappa, unnskyld. Dere er noen jævlig dårlige kompiser, hele gjengen! Jeg gidder ikke, det er min mann, pappas lidenskapsdag! Kan ikke du gå og skyte på Galileo som en sånn, da? Jesus! Ikke bruk navnet mitt mot meg! Thank you.
eksamen. Så må vi se. Masse lykke til til deg. Dette går bra. Sånn. Dette går så bra til deg. Lykke til. Masse lykke til. Dette går bra. Jeg heier på dere. Masse lykke til. Jeg sitter her borte og strikker. Så står dere på. Veldig bra. Jeg er stolt. Faen. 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 Helvete. Var det ikke åtte? Hva har de i børge i dag? Blir mamma lei seg med at jeg tar selvmord? Please, ikke nys. Har vi med Pepsi hjemme? Hvor mange er det for dumme følelse? Når lærte vi det her? Hva skal vi med det her? Nå stenger Bole. Damn, han var litt kjekk. Fuck, jeg skulle gått på do før vi startet. Shit! Knekkebrød bråker noe sykt. Kjære Gud, jeg vet ikke om jeg tror på deg, men hvis du bare lar meg bestå denne gangen, så skal jeg kommentere. Men unga henger egentlig ganske kjekt. Jeg skulle ha forberedt meg bedre. Faen. Ringen klør. Please, få et anfang. Ta en for laget, liksom. Kan folk hjelpe meg se hva jeg skriver? Halvete! Fuck, jeg har dårlig tid. Øyngleng går med nå. Går det fint? Har læreren si ommelding så hardt? Oh, shit. Spørsmål 5 der, jeg skjønner ikke det ordet der. Ja. Jeg kan nok ikke hjelpe deg med akkurat det spørsmålet, men hvis det er noe annet du lurer på, da sitter jeg her, ikke sant? Ja. Spørsmål 10 også. Ja. Jeg skjønner ikke formuleringen. Hva betyr det? Jeg kan nok ikke hjelpe deg med hva du stiller. Jeg kan nok ikke hjelpe deg med akkurat det, men hvis det er noe annet du lurer på, da kan jeg hjelpe deg. Greit, da sitter jeg. Bare hyggelig. Hva er det egentlig de andre skriver klar for? Hvorfor kan ikke bare brannalarmen gå? Nei, vi stiller først. Sover. Da var eksamen ferdig, så da tar jeg harkene. Takk. Tusen takk. Takk. Bra jobba. Jeg skal ta en ditt ark også. På det. Åh, for noen jævlig elever. Mareritt etter det menneskene gjorde mot dem.
Vinden sukker, og trærne gråter i stillhet. Hei, dere. Hei, vennen. Det er noe jeg vil snakke med dere om. Ja, og du vet det, sønn, at du kan snakke med oss om alt, altså. Hva som helst det er, altså, hjelp for oss. Jo, nei, ja, nei. Jeg tenkte så lenge på det, så vet jeg liksom helt hvordan jeg skal si det. Det er så vanskelig å... Men vennen, vi har jo lenge trodd at du kanskje ikke er helt sånn som oss. Ja, ja, og det er helt greit. Seriøst? Er det helt seriøst, ja, liksom? Ja, selvfølgelig. Så bra. Nei, men jeg bare lurer på en ting. Hvordan er det dere kan ha merket det? Du skjønner det, sønn, at vi foreldre, vi har en slags sånn sjette sans som forteller oss når det er noe ugler i mosen. Ja, la oss bare adressere elefanten i rommet, mens elefantene fortsatt eksisterer. Ja. Hva er det elefanter har med det her å gjøre? Ja, poenget, gutten min, det er at du kanskje ikke er en bie som liker blomster, men kanskje heller en bie som liker bier. Ja, og det er helt greit! Nå skjønner jeg egentlig en liten spørsmål her. De gamingkveldene du har hatt med kompisene dine, de har kanskje vært litt mer sånn gamingkvelder, da, hvis du skjønner. Og det er helt greit, altså! Tror du at jeg er homofil? Moren og jeg, vi har perioder på det. Vi har lov å eksperimentere. Det vil kanskje bli det. Jeg tenker at vi kan ha åpenhet. Herregud! Jeg er klimafornekter. Ja, og det er helt... Ja, det var egentlig bare det jeg ville si. Jo, forresten, mamma. Jeg skulle ut med guttene til helgen, og så lurte jeg, ja, for at vi, ja. Så jeg bare lurte, tror du det er greit at jeg låner den, du vet den, rosa glittertoppen? Ja, for, ja, vi skal, du kan si ja eller nei, liksom. Det hadde vært kjekt å få et svar, hvis du skjønner hva jeg mener. Nei, da sier jeg som de fleste hjemme om dagen sier, og det er at den som tier samtykker. Tusen takk, da.
prinsen, han tross alt mer lokal. Yeah.
Er det lyd? Ja. Så veldig bra. Fantastisk. Det er ikke bestandig. Det er like lett å snakke til russen. Men i dag så er det en glede og et privilegie. Kjempeartig. Og det er liksom så fryktelig selvgjort og velgjort. Og for noen musikere og for noen skuespillere, det er fryd også. Dritgøy. Spesielt en takk da til revysjefene Aurora og Esther. Esther og... Ja, Esther og... Esther. Ja. Så lykke til i fortsettelsen, og så blir det kanskje fest på et eller annet tidspunkt også, men i hvert fall, dere har all ære av revyen også. Tusen takk, en ære for lov til å være til stede. Bravo! Ja. Ja, tusen takk for alle som kom. Dette prosjektet har jo vært sammensatt av veldig mange folk, og det er jo enda flere enn det dere ser nå på scenen. Vi er vel sånn 63 medlemmer, telte vi vel sist gang, og alle fortjener virkelig en stor takk. Det har vært utrolig mange som har hjulpet oss med å få dette prosjektet i land, og det hadde ikke vært mulig uten hver enkelt person, så det betyr så utrolig mye for oss. Ja, altså det er jo både folk på scenen og bak scenen og alt mulig rart, og det er jo ikke noe som på en måte skjer over en dag det her. Nå har vi holdt på hele gjengen skikkelig lenge med å skrive sketsjer og sanger og alt mulig. Herregud, så kom vi hit da, det var veldig gøy. Og vi har stått på, det har vært noen lange dager i det siste, jeg tror alle er litt sånn slitne, men det var veldig, veldig gøy å se at det er full sal i dag, det er jo kjempekult. Og at det fikk så god respons fra publikum, og jeg tror vi har kost oss skikkelig mye alle sammen. Så ja, tusen takk til alle som har kommet også, det er utrolig, utrolig kult. Ja. Tusen takk. Ja. Er den på? Ja. Vi vil jo da også takke to veldig, veldig, veldig fine mennesker som har vært her for oss hele veien og stått på og gjort de dagene her mye bedre. Ja, det å være sjef er jo å være sjef, men dere har gjort det så sinnssykt bra, og vi er så glad for at det er akkurat dere to. Tusen, tusen takk. Ja, jeg gidder ikke å spørre om deg på, jeg vet det. Herregud, det har vært en glede å jobbe med alle disse her. Det er, som de sa, 63 russ. Det er ikke bare. Spesielt ikke akkurat nå, men det har vært kjempegøy. Altså, herregud, jeg koste meg hver gang jeg pendlet fra Oslo og ned hit i helgene. Og den siste to ukene nå, det har jo bare vært moro hele veien. Jeg husker det var en periode var midt på nå, så var det bare det hvite øyet jeg så på de, så det holdt jo på å dø hele gjengen av sykdom og det ene og det andre. Men så plutselig da så snudde det, og bare alt var på plass. Så en svær applaus til absolutt alle som har vært med på revyen, og alle bak, alle 63! Altså, i en ekstra stor applaus til han her, for han har jobbet så sabla mye med oss. Og den her er nok til deg. Hele. Du kan gi det til oss etterpå da, men så kan du ha mikrofonen igjen. Ja, jeg må også bare takke Torgeir. Du skal få lov til å få igjen elevene dine nå etter helgen. Bare så det jeg har sagt. Skal ikke ta dem mer nå. Da kan man bare spille opp, rett og slett. Boom.